Ja, Are Angel, du fikk en god idé for noen år siden. Kan du fortelle litt om den? Nei, det er jo idé. Det er jo egentlig en drøm som man har hatt lenge, å starte et eget verksted for å sveise og reparere plast og produsere ting i PE-plast. Så hadde det seg sånn at vi jobbet borte på det, jeg var Tom, og pendlet mye godt. Og jeg jobbet i Eitjosen hos Snofi, og ble vel egentlig veldig fort fornøyd ut av den pendlingen, og sitte i bil 3 timer for dag. Og. Så jeg sa jo ganske spontant opp der borte, og når vi hadde avskjedssamtale med sjefen der, så hadde han jo lyst at jeg skulle fortsette der, og da sa jeg vel til han at du har noe som jeg vil ha, og jeg har noe som du vil ha, så vi kan bytte. Hvis du forandrer produksjonen over til det selskapet som vi blir stiftet og starter i Skibotn og produserer ting i plast, så skal du få den konsulentbistanden som du trenger. Og det der endte jo opp i at vi skrev en samarbeidsavtale da, hvor vi produserer ganske mye deler til Nofi da, i Tromsø. Og så startet dere opp her, og hvor mange mann er dere som jobber her nå, sånn jevnt over? Vi er to, det er jo Anton som er fast, og så så har vi jo inne folk. Det er jo ganske vanskelig næring egentlig, for det er sånn berg-og-dal-bane når det gjelder arbeidsmengde, men sånn jamt over så er vi vel på snitt en kanskje 4-5 stykker. Så det er veldig vanskelig med å ansette folk på fast full stilling, så vi har hatt en god del engasjement inne på korttidsansettelser, prosjektansettelser. Og hvordan er fremtidsutsiktene i denne bransjen? Nei, jeg tror jo, har jo tro på det her materialet. Det er jo et materiale som har eksplodert i bruk både innenfor vann og avløp og innenfor oppdrettsnæringen. Alt er havbruk, flytebrygge. Det er jo egentlig bare fantasien som stopper hva du kan lage i PE-plast. Det materialet, kan du si litt mer om det? Ja, det er jo, hva man skal si, det er jo et polyetylen. PE er jo forkortelse for polyetylen, og det får du jo egentlig, altså det lages jo alt mulig i polyetylen. Det er jo alltid fra engangs kaffekopper til store merder på 160 meter omkrets som ligger og flyter på sjøen, så det det er et allsidig materiale. Og hvor får dere polyetylen fra? Det blir produsert rørene, og rørene blir produsert på fjordflaten på havplast. Plate får vi jo da fra andre leverandører. Og det dere gjør her, hva er det? Ja, vi bearbeider rør og plate og produserer blant annet sånne her klammer som du bruker på merene da, for å holde merene sammen. Vi får jo da rør i hele lengde, 12 meters lengde som regel. Og så er det å kappe det og kappe på mål. Vi får jo arbeidstegninger på alt som vi lager. Så kapper vi på mål og setter ihop og sveiser sammen og ferdigstiller det. Her er egentlig alt. Og så transporterer dere det til Eitjosen da? Nei, når vi er ferdige med det her, sånn som de her klamrene, dem kjører vi til furuflaten og monterer der. Og så har vi hatt pumpe, komma og sånn der, det kjører vi nå ute, dem som skal ha det hvis vi kan, at vi har mulighet til det, så gjør vi jo det. Vi leverer der de vil ha det, for å si det sånn. Er det bare utstyr til oppdrettsnæringen dere produserer? Nei, det er det ikke. Det er mye vann og avløp også, og
pumpekomma har blivit väldigt populärt i plastkommen de sista åren är det väl så. Det är mycket det och det blir nog mer och mer olika ting efter kvart. Det är också en god del flytebrygge. Det är ju väldigt populärt i stort sett det vi varande så och tåler väldigt mycket.